på en alt for tidlig lørdagsmorgen i slutten av september. I en liten sølvgrå Toyota så sitter fire trøtte skapninger i kledd fullt regnhyr og signalgule vester. Det helles innpå med alt for sterk kaffe i et forsøk på å pangstarte kropper som normalt ville ligget strak ut i minst et par timer til. Vi kjører fra Myre mot Steinland. Skogen en fargeklatt uten like. Gul, rød, oransje, grønn og brun. Og det her, i skogen og i fjellet, at vi skal tilbringe de neste timene. I et par måneder så har Vesterålslammene vandret fritt i spektakulær og frodig natur og gnafset i seg all slags goder som naturen har å by på. Nå skal de imidlertid hentes ned og sørge for at markedet blir forsynt med lammekjøtt fra Vesterålen. Hei, Dr. Trigo, her er 6 viser på fart nedover her. Jeg ser det står en kar litt nordommet her imot Svartavaren. Dagens rute går fra Steinland over fjellet til Saugrinnene som står klar like før den gamle slalombakken i Alsvåg. Når alt av sausankere er på stasjonen, så begynner vi å gå manga langs fjellsiden. Målet er å tråle fjellet for sau og lam og presse de fremover mot Alsvåg. Alle er vi også utstyrt med walkie-talkie sånn at kommunikasjonen skal gå glatt. Oppe i Bergen der, går det en sau og et lam, eller to lam. Så spørsmålet er om dere skal ha gått opp der, bare og jaga de ned. Vi observerer hvite prekker nede på vannet og oppe i fjellsiden, og vi jobber oss både opp og vi jobber oss ned. Over myr, bekker, gjørma og ur og tar løs sau. Noen av dyrene finner det for godt å vike fra planen til andpustende sausankere og stiger opp igjen. De lurer seg unna den store mennesketrålen som breier seg i fjellet. Da gjelder det å komme seg over sauene igjen og få presset dem ned. Og det er da du kjenner det. Når du har gått sammenhengende i 4 timer. Det surkler i skoene dine, og du er bløt både fra innsida ut og utsida inn. Du springer som en gal etter 3-4 dyr som skråler litt oppover i terrenget, og du andpusten hiver deg over walk-in for å få mennesker som går over deg i manngarden til å presse dyra ned igjen. Det er da du kjenner hvor inn i hampen artig det her er. Å være en del av dette gigantiske teamarbeidet. Spreng rundt i fjellet i flere timer i strekk uten å merke at du faktisk blir sliten. Og det er da du ser frem til den store belønningen som venter deg ved grinnene. Aldri har en brødskive med brunost, sjokolade eller kaffe smakt så godt som når du ankommer Saugrinnene etter å ha krøpet, klatret, gått og sprunget i 6 timer i strekk. Det er en utrolig følelse å komme ned av fjellet og få fråtse en god mat og drikke, og ikke minst til de blide fjesene til folkene som du bærer sett som gule prekker i fjellet de siste timene. Men jobben er enda ikke over for sauebøndene. Når maten er fortært, så skal dyrene sorteres. Alle dyrene har merker i ørene, og de ulike bøndene har forskjellig farge på øremerkene, sånn at det skal være enkelt å se hvem de hører til. Hvert dyr har også et nummer på sitt øremerke, et navn, sånn at bonden vet akkurat hvilke dyr som er kommet ned i fjellet, og hvilke dyr som fortsatt er i fjellet. Det er jo det kanskje høst. Ja. Høstens smakes der.